Hei tid, så det atter her ved noen nødgjent parste av Gjerstamål. Og hesfer så fer jeg si å være hjertelig og velkommen til part nummer 100 og fætle som tog en ganger. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker seg av Ljøvenen, Paul Færre og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen. Og jeg færre en affær å spyrre Paul hva ligger til av hjertet og idé. Ja, det man kan godt si at det hjertemål. Det stender i Jesus som jeg får lese nå, at Herren sier, jeg har funnet David, mann etter hjertemål. Han skal gjøre alt han vilja med. Og dette i samband med til at har helt og nå av fremme. Apostelsen 13, vers 14. Tar helt og nå av fremme og Perke og kommer til Antiokia og i Pisidia. Herfor tar inn i synagogene sabbaten og settost. Ta nå opp hva lise og lovene og profeten sendte synagogestjåren altså er fløyre, på iver til torre og søtt og lov til å sige, titt menn, brøver, hava titt åre amena føltsevins og tale. Ta røstest Paulus, gav tesen vi håndene og at tøgn skulle være, og sier titt menn Israels, og titt i øttas god lust etter. God tja her som føltse, Israel, utvalgte fedrar okkara. Han sette føltse høgt, medan de var utlendingar og i Egyptaland, og løyte de vi opplitt og arme ut henne. Og 40 år talte han etbord tar i øyemørst. Han åtte tjei falkaslå i Kanaslandet, og skifte landtorra og i arv mittlen torra. Etter dette gav han tøymon dømarar og i okstom 430 år. Inntil Samuel profet, så bød tar kong, og god gav dem Saul, son Kis, mann av at Benjamins i 40 år. Da han svei sett han av, røste han tar mot David opp til kong. Honom gav han øysen i henta vittnesbord. Jeg har funnet David, mann etter hjertemån. Han skal gjøre atlan vilja mån. Og at han sa at god etter lyfte, så innan Jesus koma, Israel frelsara, etter at Johannes undan kom og hans hei prætika omvendingar døp for i ødlom følts i Israels. Så at det et lengt kapittel, men det ser avverst. Ja, jeg vil avverst, ja. Ja. Men han kallar tar vannvirare. Altså, så ikke noe til. Ja. At ikke det som sagt ikke av profeten og kommer i tikk. Ikke vannvirare tikkara. Og omtrest og være til ånd. Du versk gjør jeg av døvun tikkara. Versk som tid ikke hatt å tro. Om anker sier tikkum fra til. Og ta i tar nå. Ta nu fære ut, bæv tar om at hes i år skulle være tala til torra nästa sabbat. Altså det var det som det liv. Ja. Men at det uttrykk vannvirare tikkara, det øyne måneder fra tog, og jeg har funnet David, mann etter hjertemån. Ja. Han skal gjøre atlan velja mån. Men hatt det var, altså ta, og i Paulus tala i at jeg tar vannvirare, ja. Jeg tenkte bare å nevne sitt om etter her. Så bøv tar kong, stendte vers 21, han. Ja. Og god gav dem Saul som Kis, mann av at Benjamins i 40 år. Ta han så sett han av røsten til David opp til kong. Honom gav han øysen i hent av et spår. Jeg har funnet David, son Isai, mann etter hjertet månen. Han skal gjøre atlan vilja månen.
Alltså att det är en otrolig utsagn om en person. Som och i ötlonesen här kan man säga rålajkan om tröjner fram. Och akkurat här som Herren vill ha han att vara. Så han kommer ju av han var en hide. Och rökta i sägen som pappa sin. Och han ser god oj så här rökte när att vara sån med vår alltså till att döma folk så ut Israel. Så tar man en otrolig glädje alltså jag god jag så kända mannen. Och då tar vi så sådana sådja att han är inte så fullkommen som han säger han här. Han säger till jag har funnit av en man efter hjärsta mojn. Han ska inte alla välja mojn. Men så kom det helt inte till han som sådana kom in i liv hans som han och i sin gamla natur och heje. Inte klara i att tackla kan vi säga. Ja. Men gör det ting som hade han nödsta sända profeten till hans herre. Ja. Han fortäller om den mannen som 800 säger och han är 80 bara öjna. Och här som är som 8 sån ägg, han är finns ju sån ägg från Gode och han var så privilegierad till att vara att han som god attla är. Att han kommer till han och tåsar om han här röjka mannen som teker lampor från att som bär 88 lamp. Och ta sig David på en av vägen. Han vägen ska dödja. Och så ser han via profeten, to är mävren. Och på en av vägen säger David, är av synda. Ja. Ja, så är Herren hösten 24 av synderna. Och det är en öle månader och hässon och ta i Samuel för till Saul och han säger det till här att han är offra alltså att har ju inte till att offra. Han är inte räj över till som prästarna skulle ta ut innan. Ja. Och så ber han om att ära sig och i egen av följtsen. Och från hässon och till hästa är så öjligt stora månader. Alltså jag kom och visste att du vidare med. Och ta lycka som byggar flyttriver och han sätter det Saul av va? Och David tror så in att efter att han var känt av pappa så i någon till Saul här som han struttest vid Goliat och filistare. Var han inte filistare? Jo. Och han höjer hämtar Goliat. Han spyr om ånken när människor kommer bara bärgas vi ser. Och ånken tar det. När de brukar man lägga i år. Ja. Och tar det att David spyr. Och säger några ting här som är rakt vi till att finna fram. Och kan läsa. Jag har alltid att det är så omötligt att göra vars. Där har han den här säger mannen det säger sig åren, ja. Men här månader mittlen mittlen Saul och David. Ja. Varje skia ta samma. Ja. Men andra stäcker då. Ja, stäcker då. Ja. Ta säger Saul vid Samuel, jag har synta, så jag har brottet på Herrens årtøyne, så kommer tankastryka. Ja. Men öttais falskjo etterlukka i taimon. Akkurat. Men David, han bare stekka i at han jotta i at jeg har synta. Ja. Så har han ongal omskyldning, men medan Saul her, han er omskyldningen her, ja. For at jeg har brottet på Herrens, men öttais falskjo.
och etterlyga ett heimona. Så men fyra man och synd mina kom att mer så jag kan tillbe Herren. Ja. Men samma säger vi Saul, jag kom inte att vet där att du fyra att du vräka år Herren så Herren vräka till att du ska inte verande konkur iver Israel. Men det som Saul så eisne hei gjørst, det var, han er helt ikke akta. Nei. Så Herren har sendt han sted og sagt, fær og slå her seg skindarne, amalekittar i banne, og barst vittar inntil du gjørst enda av teimen. Hvor akta du ta ikke år Herrens, men kastet det iver herfongen, og gjør det til som øntvær i egen Herrens. Ja. Og det er jo den gamle sottmalen, og her var, som onker har sagt om det, til ikke noe som jeg har sagt, men onker andre har sagt det, at under lovene så var det kontantbetaling. Du synte du, så fikk du straffene på en av veien. Det var treitene under lovene, ja. Og David, selv om han gjorde syndene, og fikk fyrtjøving, så slapp han ikke under ressyndene. Tog at han var under loven, ja. Ja. Så her er Røyland Nek som spiller inn, og som er mynter oppå, og amalekittar her, som faktisk mynter oppå, og egna holdt, og egna gyrnta, som Herren ville at han skulle bergast via, til eisne en mynd ui øtlenes nere. Men hvis vi kanskje fer atter til her ui Apostlesøn 13. Ja. Her, det som suttje her, eisen du nevnte at Herren var glaver iver, jeg har funnet Davidsson og Isa mannet hjertemån, han skal gjøre at han vilja månene. Og til jo nok så løye, at her synda fotel med at han skal gjøre at han vilja. Han var ikke noe fullkommen, han kunne ikke gjøre han Isa sjølven, men så sier han i versen 18 at av at hansara, av at Davids, let god etter lyftesøyn og Jesus koma Israel til frelsere. Så tanglegen som Herren har sett i David, hun er rett helt fram til Jesus. Ja. Og jeg kan jo rett og slett atterlig i midten David og Jesus, ja. Men allikevel så var han beinleis i att vid David. Ja, det var det. Ja. Og det var så faktisk eisende til at om avkom kvinner skal såre høverslankene. Ja. Så tja god, det henger alt dette her sammen. Vi klarer halda kila 2 måneder, 3 måneder atterlige, for da ut av 4 så blir det torfast 20. Men tja god, det som har skapt alt, hever han hentet her reia treien og jøkken atlan veien. Ja. Det er helt underfullt. Men det er jo tidsbraven. Ja. Det er jeg også om at vänta meg til, tror jeg at her sørger vi ikke nøyene. Og jeg alltid at han løsningen av nøyene som i tidsbraven så underfullt. Her sier han til at nøye godser åpenbærer alle mennesker til freds. Og hon vener okken opp at nok da godløse. Og være alle gynter. De var samlige rattvis og godelige i høymen som nå Altså, så bare jeg ser uttrykkene her, som vi nevner nå, ja. Det helt, altså, det alt vi ikke med til hjertet, at han holdt at nøyen Jesus Kristus, altså. Ja. Altså, loven kom vi Moses, men hva kom vi Kristus? Nøyen og sannleik. Ja, nøyen og sannleik. Og det også om til at han kan vise mer nøye og sannleika samtidig. Til å si at livet og nøyene, så det en som taler sannleika. Og gjør du det ikke, så jo sannleiken. Altså, han ikke uilaten, altså. Nøyen så stor
att Kristi verk som du nämnde, från David till Kristus, många attarlig, men det kunde inte ta bostor, det kraft och i hesen, einborne sonor, från färgerskynnen, 8, och i egen ansvar, medan han var i hjörne. Också där till samband han hej vid färgen, alla tøyina. Och han gör det inte åttan till samband, ja. Och det har ju rösten talat till mitt hjärta. Jag såg det sig rösten vid okkom. Han i okkom, och han talar okkara sak. Och han lever alltid att be för okkom. Och det ständer här, jag vet inte, säger han Rombrevet 8, för att vi skulle be om som ber jag vara, anten självor ber för okkom. Vi så får ni inte kunna sägas. Och han som rannsakar görsten alltså. Han var ett kvart så han andas er. Det att välja Guds spiran för inom hela va. Ja. Och detta här detta gånger i grund emot i okkara natur. Fullkomliga. Ja. Tror jag att det ständer oss nu i 4 Korinthierbrev 2 att den naturliga människan teker inte vitt som anta Guds herre till. Det kan inte göra det, tror det har dömt antalliga. Men en antalliga dömer om allt, och själva vill han dömt av omkom. Och ta i vidare antalliga, som vi kallar det, så är det han som släpper, akkurat som vi David. Han säger, jag har funnit David, man efter hjärtamöjnen, han ska göra alla vilja möjnen. Alltså, då är det han som ger verset och i lika med okkara. Då är han och vet det rätt. Ja. Det är öra tors först. 8 i andan att få det här fram. Så att verkliga talar till hjärsten av okkom. Alltså. Det är akkurat det. Det är så störst. Ja. Att okkara vid färdat inte. Nej. Men tog bättre och tack och lov för det så har han givit okkom talsmannen hela i andan. Och utan hela i andans upplätning och åpenbering av sannleikan och i Kristus, ja. Så är han inte möjligt, ja. Och tog kunde vi faktiskt alltså vi vet att det är sån där religioner i hemmen och tog har ända bara ut från Bibeln helt och flera religioner, ja. Och det är väl till tog här under några år, men vi hade inte lärt upp för okkom, för okra inre människa, så för okra hjärta, okra sal och sinne, ja. Så gagnar det okkom inte, ja. Men och det var det som han så visste i eisen, ja. Och tog gav han, du nevnte det her fra at loven var givet ved Moses, ja. Ja. Nøyen og sannleisen kom ved Jesus Kristi, ja. Og loven, hon sier jo sannleikan om okkom fallne mennesker, i okra fallne tilstand, ja. Og hon visste alla tøyene, og hon var øyla deprimerande, tøy at hon alla tøyene visste av feilene til okkom, og til ommykja, til øyer av feilen, og i okkom menneskene. Og det var det samme i David i eisen, ja. Ja. Men Gud hei forpliktet seg til fra opphavet av at han skulle føre frelsene inn i heimen, vi seg sjølven, vi som anta, og vi manna attene sjølver, ja. Og tog var Davids atten nevnte her. Faktisk var Eva nevnt som den første, og så kommer David her, og så kommer Maria inn i bøylatet som føyer Jesus. Og hon fikk vite hva det var hon bær under beltet, så fikk han vite at det gitte av heila i andan. Det vil si at nå er en menneske født som begge god og menneske. Og nystande kommer til han verilig sannleisen inn i bøylatet. Ja. Du sannleisen om okken sjølven, han så veldig kjølt å finne, det her alt mislukket. Men sannleisen om evangeliet og nøyene vi Jesus det er det som hele anden gjør dere vi gjør nå. Ja, og i sånne brott noen som, jeg leser ikke alt i tidsbrev noen kapitel 2 og fra vers 11, ja. Og vi prøver ikke å lese det første helter, men det stender at
At jeg vil bare lese det, at vi nøye Guds åpenbæra alle mennesker frelse, og hon vener okkon opp at nokta godløse, og henne veraldige gyrnter, og liva samlige, rattvust, og godelige høymen som nå Medan vid vanta henne sæl og vevn, og åpenbæring dortar hins stora gods, og fredssaker i Jesu Krist. Men så kommer det vers. Og jeg må bare si at dette verset sier meg nekv. Det handler jo på dette verset. Ikke sånn på alt, det er ikke det møyne, men som gav seg sjølvan for okkon, og løys okkon ur øtlån, lovløyse, og rensa seg sjølvan, oknar folk, ui til gavversk, og så legger han at seg at tala hett og amen, og refsa vi øtlån myntløyka, at anka vannvira til. Altså, hatta versi her, at han har gjort vi okkom. At trygg vi hæson, hetta verilige, og en sannføring, at såles det vi hånden og i vær. Og blev Jesus her, sier Johannes Rønstrak for alle sint, altså, og i nødtøy. Så det verst at vera såles som han sier. Vi kunne bare være til som han sier, tog han hjerstokkere. Og han fær okken at nokta. Han fær okken at sikra ta i frøstingene koma, og herje okken. Ta jeg leser dette her, og særlig søstene nå, og ikke køyre, og ble så gammel. Altså, jeg tror ikke skje det, at lese året og tryggva tøy. Til nekst er det verelønt ut det, og i munnen hovhøym enn det var. Tøy at du mersker til og hjertan om her han bor, og her han vil. Det god han som viskar og Jakob, sier Filippra 2, vi har nevnt av 4:13, viskar og Jakob ber at vilja, og å viska etter gav av vilja sånn. Så han snakkar om seg sjølvan som om det og to. Akkurat, ja. Altså, det ondre som halte saknast, og i mången av okkon, at tillegna seg at han og i åkt. Og vi lykkene godt vi god feiren som han vi feiren. Så la ser vi åkt vi han og vi feiren. Ja, det han, ja. Det som han har gjort, da. Altså, det verset. Ja. Det urslit av verset, og det må ha veldig en tøytning med han vi her, at vi tillegger noen til og leta han släppa å være vit. Altså, nu har jeg sagt det så langt, som hokset da. Ja, akkurat, ja. Og jeg vet at nekk tryggvande, det har vi ikke drømt om etter. Nei, vi har det vi strøyast, da. Ja. Vi har alltid til at vi må legge nekka tre. Ja. Men det ikke, det at gamla mennesker akkurat, ja. Jeg har akkurat det her avsnitt som du lyser, jeg sier det så helt avmedelig godt, at det nøyen som vener okken opp av nokta godløse, alt det, men vi vanta, selv vån, åpenbær dyrt en større gods, og frelsere okkara, Jesus Kristus, som gav seg sjølvan, fire at løysa okken ur øtlån lovløse, og rensa seg sjølvan, okna folk ui til gåverska, og til her, og vi altså, ta vi strøyast, vi okken sjølve i verleggan, og okkara veiklegar, og alt det som vi faktisk vi lovene vite, hatt det skreift, og så strøyast vi, og så kanskje vi røyna bøter på det, og finne okken sjølve å være oppa der verre fire enn åren vi byrja av,
Og til okkon hesten her båskaperen, at det nøyen som vener okkon opp, og i nøyene ligger alt dette her som hever vi Guds kærleika og omsorgan, og aksept til at han god tid til okkon, han fevner okkon, og han sier kvæta, og jeg har hva at nevne et døme som jeg leser for noen annen siden, og dette er altså i Danmark, hver der gjør det en rønt vi at sende en mann ut som parkeringsvør, men han skulle oppføre seg i Ørvuse. Så i parkeringsvøren har vi jo til arbeidet å fortelle oss at vi har brått parkeringslovene, og så fyller han båt vi, ja. Og da har vi så kjent av gode seilen av roten, det er faktisk ikke godt le, ja. Og annars sier året nesten til at loven veker vreie, ja. Og det er ikke alt som har reageret og lukket pent til det sånn til det. Det er så eksperimenterer vi har som parkeringsvøren nere i Danmark, i Haltar ute i Kastrup. Det var at i stedet for at legge bøter, her som båt skulle legges, her leier han en 500 kroner seil. Og så får dere kanna vite hvordan, det var flere biler som fikk båtene, altså 500 kroner seil under. Der skulle altså finne båt, men der fikk en 500 kroner seil. Og Ørslet var helt av fædla, altså, interessant. Ja. Så folk tatt jeg kom til at jeg kunne lese akkurat under viskeren og det ble bra paff. En 500 kroner seil. Og så kom gleden. Og så kom avvoksteren. Og hva skal avvoksteren være? Jo, det får til han som kjøper sånne parkeringsvakten gaver. Det var bare konfekt og alt mulig annet godt som det kom til hans via. Og for meg hatt altså av medelig godt bøylet og på månen i midten tar jeg vidt etter lovende røyne at forbedre dere og bare alle tøyene finner dere, nå fikk jeg et lukke i høyden, nå var det galt sammen. Og så å få nøyene fra honom, som nekva finner mer, nekva 500 kroner seil kan løse, men til her på handamaten han møter dere, og på handamaten vener han dere opp, og i stedet for jeg sier, det var skreft, nå gjør det at du skreft, nå minst nå til, nå måtte du regne om matter, og nye etter stier, nye etter trinn, og så regne klatre opp etter det. Ja. I stedet for så han Lukas 15, en borstvilse soneren, som kommer hjem etter og feier faunene, og det han kvarje fer og alle tøyene. Og til her han ser dere, og på at han maten vener han dere opp. Jeg vet ikke, tar vi oppleva henne her av fætla kærlegan, så kommer det ikke fram om at oppføre dere. Det er bare så les. Altså, jeg har jo undret så om at han yver søsten i at det kvært i han luknar lærerne vi, hva læreren er. Altså, han samsværer vi godt sett. Ja. Og det neka som døra barst. Og i møyne løyve, så det godt sett. Det ikke rassla. Nei. Det hevet han, jeg tror ikke at det sjåner meg, men det hevet han, det samfellet vi han, og hjertene som som bærer ferme til at livet såleis, at det bare gode takkalier, altså han og mennesker. Han tok til og hva sier det stenter? Altre, han tok til. Ja, jeg tok til og visdomme og altre, og ikke tja god mennesker. Først visdomme, ja. Og at det sarran i visdommer, han tok til og visdomme, altre og ikke tja god og mann. Ja. Ja. Og også der til at være at han som han og vi det som han i det. Så vi å sende på i stedet Kristus her. Vi ikke de som renner øren til fire han, men vi og han sa det om på her. Sendte ut det av hånden. Ja. Og få tøtningen av hæsen inn i okkar hoheim, at vi jo ikke langer
og i syndene. Vi ikke langkår, de som våre. Og som han sier her i Galatbraun 2, at det ikke langer det som liv. Kristus lever med. Nå det ikke langer det som liv. Og livet som nå lever og i som likadant lever, trunner jeg sånn godt som elsker meg, gav seg selv for meg. Det akkurat at det her kærleksforhold, eller kærleksrelasjoner som galtande, akkurat som mellom bøtten og foreldre. Det så dyrebart. Altså, jeg vil si at man har gode foreldre, som alla tøyene, vi tog hjertelæge. Ut innan hetta, sjangst, tog de elskar sine bøtt, og de har omkjønn litt av munn, de slipper dem noen kant, og det må jeg si, og jeg opplevde hver akkurat her, men så at tar man så kom til hans herre, og mest nok, altså sånn jeg var kjentjen, 46 år, og det som bad, nek mer bad nu, vi han, enn hvert ha. Ja, hvor det så? Jeg vil så gjerne få det fram, at det så nek som lusta, og nå at det nøyta, kjære tid som lusta, inn i hetta. Til det det da, vi trygg var Jesus. Til det da. Ja. Det altså hvis du tenker at her vi bøtt noen til eisen, og vi tar omkring dette for eisen her, det i Galaterbraunen, nei, i Efesusbraunen. Det alltid ja, det 5. kapittel da. Her man sier i første vers, jeg være tog etterfylgjere gods som elsker bøtt. Ja, som elsker bøtt. Og liv i kærleika. Eins og Kristus elsker okken og gav seg sjølvan for okken, som gav vi offer gode til tokkalian enkla. Det så flatter man ser, altså, det alt flatter ser man. Ja. Og til så vekkort. Til han gjørs vi okken. Han har gjort okken til seg sjølvan. Kanskje mer et la minne. Og tog stendt røysen i åpenberingen at vi skulle ikke legge træt, ikke takke på seg. Så her det perfekt og i færesens egen. Ja. Dette verst, altså. Ja. Og nå nevnte du at det døme at jeg var rastelse. Og i mine løyve har vi kjennet og kommet til mennesker, og de kunne ha vært øyelig døper, og i tog prosess som fyrir fram, tog de stæra deian i egene, og vant at det aller ringast da. Og en elskelig maver som jeg kom til, han sier til at han ikke skal ikke om meg, og i natt, sier han. Og så åkte jeg på han, og jeg visste da at han var en tryggvand. Så sier jeg av vineren, altså, han som rannsar av Kristi blåe, det har gått til å si at Herren ikke skal ikke om meg. Til å si det motsatte. Han kan ikke skøyte om det. Det blir ikke til. Du hans her. Han færer han ikke gjørst. Og han fullstendig har brøttest. I firmaer. På en av veien. Og så nækker at han så forteller en kona for meg, hun har det med fortelligheter, og så sier hun for meg, jeg vokste opp, tog mannen og tog kone. Jeg vokste opp. Og det var den mest elskelige mennesket kjente, det var han. Og jeg vet ikke han kvann det, til han da, og han døg i ta sørste trusjen. Og det for 38, 48, 48 trus, og
Så jeg har vært i øyla gående åren, i 20 år nå, da jeg opplevde det her. Jeg visste det han var en tryggmann. Og da jeg så hoksar om attarlinjen som kom 18 år. Det streg meg av sekningen. Ja. Inn i heim okkara. Bare av tog. Ja. Og ta en affär i några detaljer. Alltså attarlinjen till. Ja, det är akkurat det här alltså som han det najen och han det gaskan och kärleken som kommer från Gud och som han åpenbarar i vi Jesus. Ta och Jesus checker och görne. Ta visste han ta verkliga fäjersens hjärta ifrån människorna. Han takte hjärtaliga synd ut dem till det var som säger jag kan hyra hevra och rakta. Ja. Och han grötte sjukna chat dem och han bebreidade att han omkant ja. Einaste fer han faktiskt bebreidade det var sån egna lärarsvänner. Och så farserna ja. Men allt det vanliga fallet som överlagan Jack och knossa under bilen av Jesus som hilte sig själva vara rattarlaj och hilse vara själva världar fortälja hin och så skrivit det var ja. Och det struttest och knossade det under då. Och så kommer Jesus här. Ja, men visst när lätar i Rombrau 15 är alltid det där där. Hur skulle vi vara av en tej som gör och helt? Hur skulle vi vara knät? Ja, är Rombrau 12 också om. Ja, det 12 vet jag. Ja, det här alla. Han säger här att sikne tej som ligger efter tycker. Ja. Ja. Vi har gått läsa synter citat här från vers 9 kärlek är spert eite. Skudget ytla halde fast vi gåa. Ver i brauer kärleikanon, hjärstaliga eimer kvar vi annan. Kappest av visa kvar en heier. Vi ikke flekk vi ugenskap tykkare ver brennande i andanon, tæn i herranon. Ver gled i vågne, tålne trångtene, avhaldande i bønne. Tætje tykken av en heilov i trångtherra, legge tykken etter å være gestabløy, og så venter han og sier, sikne teg som ligger etter tykken. Sikne og banne ikkje. Gledest vi henne glave og gråte, vi tegner og gråte, og så fer sint langt nyer, lønne ångon ilt fri ilt, legge tykken etter tog som godt og i eion allra menneska. Det møvelig så lengt som til tikkere stendur, så halte fri vi alle menneska. Og han sier eisen langt nyer at tog futjende tog svenker, så djevna eta. Han tister, så djevna drekka. Tui tæt og hetta just saunar du gløvande kål og hatt i hans herra. Lät det ikkje vinna av en ytla, nei, vinn hit ytla vi gåona. Det så størst. Altså, stendur han ikke på ytla? Jo. Det ikke okra loiv? Jo. Ja, så er det. Ja. Det okra loiv. At det urslit av tøy som han kjørte av Golgata og opprasjene og alt det gava som fløy til okkara tøy. Vi er fullstendig brøtt fra å være deians til å være løyv. Ja. Og ta han, det var jeg også om det i morgen, eller i natt. Ta jeg også om det tingene. Og han løser det så vel etter her. Hva sint til mysker? Hva rettvise til jaus? Han talar om at livet vi til jausene, så han i jausene, så har vi samfunnet hver i annan. Og ble Jesus sa sånn, han svarer ikke akkurat det skjer. Så einfalt, livet vi til jausene. Mysker, hva mysker? Det til at du bebreitar øren til at det ikke livet som det er øya. Hva jaus? Det så gledes over at livet samfunnet vi han. Og at søtja det. At vita det. Tog to livet samfunnet vi han. Og han tek seg av der. Tog han her, vi antas inn. Til det samme. Ja. Og hvor ikke løyva hånden som skal take oss inn i dårtene og i himmelen av være tjass her, atler av. Og igjen et ord som vi
avspekla her, sier han. Det god anten, og at vi som i ankom for anledning avspekla dårgods, vi ombrøtt som moment, fra dår til dår, som fra en anten. Og tar vi av hesa tjenest, sier han, så at han krimpra og 4 år. Etter tar det miskunnig av finnes. Ja, så mye sa vi det ikke mot. Jeg vet ikke, en mann, og så pratet vi, og dette var en oppgave som jeg pleier å si, at vi får på kattelkjøen ørene, og jeg ville sjuke med år. Og han kunne nok ikke nærke som helst. Så hon sagt vi en sjukasysteren at han og han hei bi med färden. Og han får opp at strala bare til at han personen hei bi med färden. Og sier det bøyna vi vimmet hei jeg kom inn. Så han er jo så gav minner om henne, hvordan hun var. Og så sitter vi han og sier, ja, til hon, og hun er ångkant å vite om til å trosta Jesus. Hon. Ja, han visste ikke om så inntrykk var noe personlig, sier. Jeg sier, det kan vi prøve, sier. Og så entertog jeg hatt det, som jeg sier nå, god anten. Altså han bor ut her, hvis du tror det han. Han bor her. Og alle vet, som vi omkom for anledning, avspekla dårgods. Vi er ombrøtt til samme minst som han, som for herren i rand. Og så, og til akkurat tjenest, hei du ser hvordan han får skoene i anledning. Sitter der en rullstøle, så for meg satt det ut som han kunne ikke røre hendene her. Han luste opp. Tøy, ante Guds vettnar i ante hans vær av Guds. Ja, det akkurat, ja. Ja. Också där till. Och det var nu. Ja. Ja, hade överläggan om det som allt ständer om. Ja. Alltså. Här. Og hadde et han åpenberingen som han så hjertelig ønsker at vi skulle få av honom. Ja, og akkurat. kjenne det var siktene i vittnesboren. Så det reker at han øtte ut. Ja. Og alt mysker ut. Altså. Alt mysker. Ja. Og alt ble løst. Og jeg tenkte om det. Han og jeg så var ikke omstøv. Ja. Han kunne ikke gjøre selv. Altså... Jeg kjente han ikke. Nei. Men han er kjent, ja. Ja, var sikkert, ja. Det er helt sikkert. Ja. Men det er veldig han, Paul, at så er hvordan jeg mennesker vi der, i en hus, eller i en familie, eller hva det skal være, så er vi allikevel fullkomlige ensamhet. Alltså vi det kommer ensamhet in i hända hem om vi så skulle vara två bor eller fler bor så är vi kommer ensamhet och vi har något familjebandene men att det så känt lite ärviga och till ett antalet så är vi ensamhet och till här och han inte att släppa in till oss. Jag vet inte skulle vara ensamhet. Att han kan släppa vi så en kärleks anta att fortälja oss att vi är hans barn. Det är bara hans här. Och det heter det man häver till alla människor och du som ganska lustar som kände att du omkring när så vidare och tås om. Eisten till inte han släppa fortälja inne ut här att du älskar att du är barn hans här. Du han har gjort det. Ja. Och eisne hvis vi så är personlig vid dig som tryckva. Helt det tog sig att det här ju varit og en av stantene det er til som sendte på i Stakristar kom til en slikan og kom til vittna. Altså det er bare så størst at jeg sier honom også hva det var hentet nere. At røyn og løytales godstyrkan for god og færen under dette, vitsa, ønsker og færleis.
eller människor i trångt torra och hålla sig avtalskan höjden. Och så säger vi igen, är alltid till att ta i ger hessa tennasna, så helter han med avtalskan höjden. Akkurat. Så det blir inte tid att blanda det och på. Du måste ha en klaration av hur han är, och en klaration av hur du är. Det är hans vilja. Det är vilja hans att du ska trycka av Jesus. Det var färgen som godtog hans. Hvis färgen ikke godtog han, så har jeg vidt ikke kunnet være godtidgen av god. Det er ikke for til. Han var røyner. Han døde og gjør noe like med lukt åkken, åttan sint. Det var godtøkken. Og tog alle okkara sint av sutt like, og bærer han bort. Og nå sier han til Her er et så valgsiktende uttrykk som Jesus brukar om seg sjølvan, som jeg vet ikke hvordan jeg tykker de fleste av henne stekker og hokser. Hva tåser han om? Han omtaler seg sjølvan som menneskesånen, eller menneskebatten, ja. Og hva er det? Jo, tror jeg at han måtte gjøres menneske for jeg kunne komme inn til okkara. Han som døde for sin okkara, han reiser opp etter. Og han lever, og han kan ikke dødja mer, men vi hele andan så kommer han inn til okken. Altså, det er ikke bare år, det er ikke teori bare, men det er livende verilag til at han vil synne kærleika kommer inn til okkara. Og, ja, men han setter jongen etter. Og det har vi underlig og gjør ned til at året hever kraften i seg selv. Anten gjør det livant. Ja. Anten han altså det han sier om anten til at han skal samføre heimen om sint. Om rattvis og det. Om sint tog det trykker med. Altså det vil si at 4 teg skulle trykke. Og akkon som trykker om rattvis. Altså. Og så havtingan over hesten høyme som om det han er dømt. Ja. Det er alt en vereløg fra først til sørst. Og det virker alle tøyene. Så det som Guds vilje er vi hele andan som bor i oss. Han er Kristus og i oss, altså. Personen som han ombår og i oss. Vi er råd. Ja, det er så valgsikna at det ber ikke til å være bedre. Og så, deien er bort. Så vi færre urlikanen og heimas herran. Etter han kommer, og så vil det akkurat lika. Kjørst lukt hånden, og så vi heimas herran. Ja. Rikt bort til skutsen, han var til herran i luft. Skulle alltid være sammen i herran. Ja, det er valgsiktene. Det er han som hever kjøpt okken, løst okken. Giver seg sjølvan fullt og helt fyrir okken, som er han som er tjo okken, og han som møter okken, tar vi færre hien. Hva sier du på, skal du begynne bønsa av okken? Ja, vi takket her for det er så underfullt løt, og vi tar sitt her. Og det er ikke tog her i at vi tar okken sjølvan kunne neka. Men det er to virkande i okken som kan alt, og det er ikke omøvlet. Mennesken det omøvlet, men god det ikke omøvlet. Han som virkar i okken, og færre okken bære vilje virka, et sånn gode vilja, som om vi og han, og som han vet. Det er noe som er vøyd til seg utkjent, til så, det må bære anten, gjør at det leverer løg og i okken. Tui han fær hetta at virka
og gjøre okken løyte laten, og ikke gjøre bors ur okken sjálvun, men liva Kristus. Det det rette, samme sinnelig av i okken som var Kristi Jesu, og som Paulus kunne si at han långtest etter dømen vi hjertelige Kristi Jesu, og det kvart långtest han etter. Hette ørslitet som vi tar rundt at mynta ut til alt de som kjenner til, og øsne til de som ikke kjenner til. Herre og god, tillført av livande gjør at det er mange, så er det at det kan suttjast, at det er to og ingen annar som slipper at øye okken tog til borste lika med okkara. Takk for det. Takk for alt. Og i Jesu navn, amen. Amen. Så var det som parten av Gjerstamal kommet enda, og vi får takke for okken. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøe, og Paul Ferre, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for Jesus for. Pastor av Gjerstamal som har vært, det kan du finne av YouTube om du leter av Iktus Sjønvarsp. Hesen pastoren, han kommer eisne å være lagt her, og han kommer eisne å være sender av Skjei Kristelig Kringvarsp. Så en affær, tusen takk for Jesus for.